الحديث زادنا أن يحكم بك وليتم كثير من حسيت تكذي تأخذ كان لولد عطاء فيتين ويكون انت من شيء بصلاحي مخان أبو الله يكون انت من شيء بصلاحي لك شيء كده رغم تيو نور يكون انت من شيء سنة رغم تيو أنا لو تصاب يرفع كل يوم زاخر وبعد تيو أنا كل يوم صاب يوم زاخر وبعد تيو أدي تيو من شيء كده دراسة مكة أنا لولد زاخر نور يكون انت من رجل بصلاحي من شيء بصلاحي Dere, jeg skal snakke litt på norsk først, og så skal vi snakke på engelsk, men på kino. I dag så vil jeg snakke om, jeg vil si, det ingen fordømmelse for den som Jesus Kristus. Det ingen fordømmelse for den som Jesus Kristus. Det ser vi i Romernes brev, kapittel 8, vers 1-2. Der står det. Så det da ingen fordømmelse for den som i Kristus Jesus. For livets ånds lov her i Kristus Jesus frigjort meg fra syndens og dødens lov. Det betyr den som i Jesus Kristus, den som stod på Jesus, den som tror på Jesus Kristus, den som har godtatt Jesus Kristus som sin Gud og frelse, for den personen så det ingen fordømmelse. Det betyr fordømmelse. Det snakker ikke om bare liv etter døden før dommedagen kommer. Det snakker om hverdagen. Når Jesus Kristus døde allerede på korset, på grunn av den død, så ble du og jeg vasket hele kroppen. Alt. Og når Gud ser på oss, han ser ikke lenger syndere. Han ser ikke på vår synd lenger. Han ser på oss, han sier, minne barn. Sant? Og vi fri fra, og vi vil si, vi fri fra dødens og syndens lov. Det betyr død her ikke makt, og så heller det, liksom. Men det ikke makt over oss lenger. Så det betyr, for den som Kristus Jesus, det ingen fordømmelse. Og det betyr, Gud dømmer ikke oss lenger, så vi må også slutte å dømme oss. Så i dag vil jeg fokusere på den delen hvor vi må slutte å dømme seg. Ikke bare for å ha med deg selv. Elsk deg selv. Men ikke elsk deg slik som du, sånn at du gjør alt som du vil. Elsk deg selv slik som Gud elsker deg. Med disiplin, med godhet, med renhet. Disiplin, with purity, with holiness, with righteousness. Så Gud sier, for den som i Bibelen sier, for den som Jesus Kristus, for han, for hun, for den personen, så det ingen fordømmelse. Når Gud ikke dømmer oss, hvorfor skal vi da dømme oss? Vi mennesker dømmer oss mange ganger, sant? Vi sier, jeg liker ikke øyebunnen min i dag, jeg liker ikke håret mitt i dag, jeg har for kort vei, sant? Vi dømmer oss hver gang. Vi må være rett som snill på oss. Ikke vær for hvert må løse, fordi her står det at på grunn av Jesus, Jesus er grunnvålet, sier i 1. Korinterbrevet, kapitel 3, 11, så står det, for ingen kan legge en annen grunnvål enn den som lagd, og det Jesus Kristus. Så han vår grunnvål, det betyr han vår kilden. Altså i han så vi allerede fylt. I han vi allerede redd, elsket, velsignet, vi allerede hva skal jeg si? Altså, vi allerede a pure person, we're only like a sin-free person, sant? Men det betyr ikke at vi i hverdagen, at vi gjør, det betyr ikke at vi gjør ikke noe feil. Det betyr ikke at vi ikke feiler. Vi feiler, og vi gjør noe feil for kjent. Men, den Bibelen sier, når du gjør feil, tilgi deg selv først. Ikke gå og søk for din tilgivelse fra andre. Ikke spør sånn bekreftelse for andre, men deg selv først. Så jeg vil si at la oss ikke sette oss i boks. Så, mennesket, vi setter oss selv i boks med eller uten at vi er klar over oss, uten med eller uten bevisstheten vår. Så jeg sier, la oss ikke sette oss selv i boks.
og ta usikkerhet og selvsabotasje. Fordi la oss tilgi oss selv og gå fram og move on. La oss se på, jeg vil ta eksempler fra Paulus og Peters liv. Paulus, sant? Alle kjenner Paulus, sant? Alle kjenner Paulus. Kjenner du Paulus? Paulus, før han ble Paulus, han ble Saulus, kan jeg si. Det han gjorde var, Paulus, han drepte mennesker. Han går til land etter land, altså i et land etter det andre, og et sted etter andre sted. Han reiser kun for å drepe, for å si det sånn. Han drepte kristne folk. Han går ut og dreper kristne folk. Og han her, hvis Paulus som ble til, nei, hvis Saulus som ble til Paulus ikke hadde tillit seg selv, ville han ikke bli den Paulus vi kjenner i dag. Paulus hadde vært den mest kjente forfatter i Bibelen. Han er den som skriver om kristen liv, og han lærer oss om kjærlighet, og ikke sant? Paulus er den som løfter kristen liv i dag. Hvis Paulus den dagen, den gangen, når han møter Jesus, og ikke hadde tilgitt seg selv på det han har gjort, hvis han hadde holdt fast på sin fortid, han ville aldri blitt til den Paulus vi kjenner i dag. Det som skjedde med han, at han reiste et land til en annen land, fra et sted til en annen sted, for å drepe kristne folk. Og kristne folk, de var veldig redde for Paulus. Så en dag så skulle han reise til Damaskus. På vei til Damaskus så kom det lys fra korset. Det kom lys fra himmelen. Og så hørte han stemme. Og så Paulus spurte, hvem er du? Hvem er det? Stemmen sa, Paulus, hvorfor er det etterfolk med meg? Og så sier Paulus, hvem er du? Jeg kjenner aldri deg. Hvordan kan jeg etterhjelpe deg? Og han sier, og så sier Jesus, det er meg du etterhjelper, det er Jesus, sier han. Og så fra da så ble han født på nytt. Fra den dagen så ble Paulus, han var blind, og så ble han blind, og så ble, etter 4 dager så ser han og blir profeten og mamma på ham. Og så etter det så ble han født på nytt, han ble frest. Så han ble frest. Når han ble frest, han skjønte at mitt synd har blitt vasket i Jesu blod. Men da han skjønte at jeg er elsket av Gud, hvem kan da dømme meg? Det er Paulus som skrev i Romernes brev 8:1. For den som er Jesus Kristus, ingen fordømmelse. Så han sier, når som jeg har fått Jesus, når som jeg har hatt Jesus som min Gud og frelse, hvem kan da fordømme meg? Derfor, når han kommer tilbake til kristen folk, for første gang, når han først kom tilbake til kristne folk, de var redde for ham, de gjemte vekk. De gjemte seg. Og Paulus sier, nei, ikke gjemme dere, jeg har det samme som dere har nå. For jeg har Kristus i mitt hjerte nå, sier han. Hvis den gangen, når Paulus kom til dem, sant? Hvis jeg var Paulus den dagen, hvis han kommer til dem, og de gjemte seg, hvis Paulus trakk seg tilbake og tenkte, å nei, ikke vær det jeg er redd for meg, for jeg er jo drept det. Hvis han trekk seg tilbake, hvis han holdt tilbake, hvis han holdt fast på sin fortid, ville han, det han ville gjøre, han ville gjemme seg også. Han ville gå tilbake og låte seg på rommet sitt og gå til Gud. Men han gjorde ikke det. Han sier, ikke gjem dere, ikke vær redd for meg, for jeg har Jesus Kristus som dere har nå. Vi er ett i Jesus Kristus. Det er ingen fordømmelse for den som er Jesus Kristus. Så, Paulus, det han gjorde, han eier den historien sin. Han visste det. Jeg gjorde det, det har skjedd, jeg gjorde sånn og sånn og sånn. Men jeg har blitt ny person. Den fortiden min, den holder meg ikke tilbake. Den holder meg ikke fast. Jeg er fri fra den kongen av Jesus Kristus. Det å gi slipp på fortiden er viktig for fremtiden. Sant? I går så fortalte jeg en slomme, vi snakket hjemme veldig lenge, jeg pratet slomme ut og så. Vi snakket veldig lenge, så jeg sa til dem at når jeg gikk i skolen, før jeg ble
jeg pastor, så gikk jeg fra helsefagarbeider i 2 år, så skulle jeg på læring. Men før jeg gikk på læring, så kjente jeg praksisplassen min. Jeg jobbet som vikar før jeg begynte på læring, og så der sovnet jeg i pasientens rom. Jeg sov på senga, hun sov på skolen. Og så kom hun, lederen min, og sa, ok, dette her er et stort tema, eller nei, stort, så jeg må si det til vår kjefen, ikke sant? Så vi har liksom en samarbeider, og så har vi avdelingen, ikke sant? Han sa ja, det må du gjøre. Og så fortalte jeg på søndag, så hadde jeg fri på mandag, så kom jeg tilbake på tirsdag, onsdag, torsdag. Lederen har ikke sagt noe til, jeg møter henne, jeg ser henne, ikke sant? Hun sa ikke noen ting, jeg tenkte, jeg har ikke fått vite om det, jeg tenkte det. Men så på fredag, så etter vi hadde rapport til min, så sa jeg, hva til det kan bli med, vi går og snakker med deg. Og så sa jeg, ok. Og så sa hun, du kan slutte å jobbe hos oss. Fordi jeg har fått beskjed om hva som skjedde, og jeg har også sendt melding til læringskontoret. Og så da ble jeg veldig skuffet. Jeg begynte å gråte rett fra meg. Jeg gråt og gråt og gråt. Jeg var så skuffet over meg selv. Ikke fordi, hun har sendt melding til læringsplassen. Det betyr at jeg ikke får læringsplass lenger. Og så, jeg gråt og gråt og gråt, fordi jeg var så flaut over at jeg ikke klarte å passe på min pasient. Og den pasienten, hun krever ikke mye. Jeg skulle bare sitte med henne. Jeg kunne sitte på mobil hvis jeg ville. Sant? Jeg kunne gjøre hva jeg ville. Jeg kunne sitte på TV. Men jeg klarte å passe på henne i det 45 minutter. Så det gjør at det hadde satt så stor plass i mitt hjem. Jeg var så skamfull at jeg gråt og gråt og gråt. Jeg gråt foran lederen min, og jeg gråt nede på dem. Jeg sa til Gud, dette her er så feil. Dette her klarer jeg ikke å ta til. Dette her er bare så forferdelig. Jeg gråt og jeg var så skamfull. Det gjorde så vondt. Og så jobbet jeg noen fredager, og så fra fredager så sluttet jeg å jobbe, ikke sant? Det er for skamfull. Og så, det gjorde så vondt. Jeg har ikke spist eller drukket i en uke. Jeg ble bare i senga hele uka. Og så kom mamma til slutt. Jeg skjønner du er trist, men du må spise, du må komme ut. Men jeg klarer ikke. Hele en måned, så jeg klarer ikke å komme ut fra huset. Jeg var helt nede på rommet, og så gjorde jeg det. Jeg kunne ikke fortelle det til noen. Med en gang jeg åpnet munnen, skamfullhet kom tilbake. Og jeg var så trist. Jeg kunne ikke fortelle det til noen. Og jeg kunne ikke be heller, jeg kunne ikke snakke med Gud heller. Jeg var bare i rommet mitt alene. Det skjedde var liksom vanskelig å godta på meg. Fordi det var så, ja, jeg fikk ikke bare så skap, for det var vanskelig å godta. Og så til slutt så kom jeg til et sted hvor de skulle hjelpe meg til å komme igjen, sant? Det er et sånt talenthus, hvor de kunne hjelpe meg og enten gå på skole, eller enten gå på. Når jeg går videre på praksis eller en annen sted jobb, ikke sant? Og så spurte de meg, hva skjedde? Jeg kunne ikke fortelle dem. Jeg gråt og gråt for henne igjen, etter 2 måneder. Og så sa han til henne, da sa jeg, du må fortelle, eller så kan jeg hjelpe deg. Og da skjønte jeg at jeg må kunne fortelle dette her, jeg må eie dette her, jeg må innrømme at det skjedde. For jeg kan ikke sitte her og gripe den og holde den fast, fordi den får meg. Ikke noen sted. Jeg må slippe det, så jeg kan gå videre. Og så begynte jeg å fortelle det. Men første gangen, jeg fortalte det liksom kort, så gråt jeg. Han ga meg en time, jeg kom tilbake, og han ga meg en minutt igjen. Altså, hele tiden sånn. Og til slutt så klarte jeg å fortelle ham hva som skjedde. Og så begynte jeg å jobbe i barnehage. Og så etter det gikk jeg på by, og så gikk jeg på bibelskolen. Når det skjedde, det var at jeg kunne ikke eie den historien som Paulus gjorde. Det var så vanskelig. Så jeg tenkte, dette her, det er ikke bare skamfull foran mine kollegaer, ikke bare foran pasienten min, men foran Gud også. Jeg er så dårlig. Hvordan kan jeg jobbe med helsefagarbeid hvis jeg ikke kan passe på en person som ikke krever noe, som bare krever det å sitte her med henne i 45 minutter.
Men til slutt, så jo mer jeg forteller om dette her, jo mer jeg begynner å eie denne historien, jo mer jeg slipper det. Jeg blir satt fri. Og i dag kan jeg stå her og fortelle dere dette her som en vitnesbyrd. Så, og akkurat som Paulus, han hadde også den der. Ja, han hadde den fortiden hvor han dreper, og han var med på å steine de profetene, som de steinete i gamle tider. Så. Han var med på de. Han var enig om at de skulle steine. Så. Men den gangen når han kom til de kristne, når de rømte fra og beklager ham, han sier, ikke røm mine venner, fordi vi har samme gruppe. Han turte å bare innrømme at han har gjort alt dette her. Men fortsatt, han sier ikke at jeg har han på en måte, han nekter ikke. Så, nei, jeg skal ikke gjøre mer, bla bla bla. Han sier ingenting av det. Jeg har Kristus nå. Og han, he should make any excuse. Altså, ingen unnskyldning, ingen nektfordrekkelse. Han godtok alt som skjedde. Og sier, jeg har Kristus nå. Og vi har samme Gud. Og det gjør oss til en igjen i Kristus. Så han, i dag, så han som hatet mennesker, han som hatet de som elsker Jesus, lærer oss om å elske hverandre. Han sier, elsk hverandre. Ta vare på hverandre. Og han som går ut og gjør det på en måte verste dreper, selvfølgelig. Han som dreper mennesker, gjør forteller om hvordan de kan ha det beste liv. Han lærer oss hvordan en kristen skal leve. Han forteller oss hvordan en leder skal leve en annen person. Han forteller oss om hvordan ungdom skal leve. Sant? Han sier til Timoteus, han sier, vær forbilde for andre. Sant? I måten du snakker på, i måten du er på, vær forbilde. Og så la oss se på Peters liv også. Peter, han er etterfølger av Jesus. Han går med Jesus 24-7. Han er med Jesus 24-7. Han nekta Jesus da han hadde den mest vanskeligste tid. Han nekta Jesus da han trengte det mest. Og han, når han nekta Jesus da han trengte det mest, så når han plutselig skjønte at han nekta Jesus, da ble han også fylt av skamfull. Bibelen sier han rømte og gjemte seg. Sant? Fordi det er da hvor Jesus skulle bli når Jesus skulle tatt, og så spør folk, Peter, er ikke du også en av de etterfølgende av Jesus? Han sier, nei, jeg kjenner ikke det var sånn. Sant? Og så sier Jesus, du kom til å nekte meg 3 ganger før hønegangen. Og når høne plutselig ja. Så før, når det gjorde det, så kom Peter på det at Jesus sa at han skulle ikke lekte ham. Og da han turte Jesus til Jesus, han løpt hjem til seg. Og når Jesus kom tilbake, spurte Jesus Peter. Peter, elsker du meg? Så sier Peter, Jesus, du vet det jeg gjør. Og så sier han, ok, ta vare på mine sauer. Og så spurte han igjen, Peter, elsker du meg? Og så sier han, Jesus, det gjør jeg. Sant? Og så sier han, ok, for mine sauer. Og så for 3. gang så spurte han, Jesus, nei, Peter, elsker du meg? Og så da ble Peter lei seg. Og sier, Gud, du vet at jeg elsker deg. Og så sier han, ok, ta vare på mine sauer. Altså, grunnen til at han spurte 3 ganger var fordi han nektet Jesus 3 ganger. Og Jesus bytta de fornektelse til å elske. Så han som Peter som sier, jeg kjenner ikke han 3 ganger, jeg kjenner ikke. Jesus bytta det for han til å si, jeg elsker Jesus. Så etter det, Peter kunne også forlate den skamheten. Kom fra, og i dag så ble han kalt jenter, og han ble også kalt klippen,
posso apporsi alle mie capacità, da capire at etterpeter kom opp igjen fra stavheten sin. Men han kom ut fra stavheten sin, sa han. Han kom ut. Etter det så reiste han rundt. Han var den første personen som leder kristendommen. Han var den første som startet kristendommen etter Jesus. Så han kom, han går Gud bruker han så innmari at mange mennesker fra Jerusalem og Judea forkommer for å høre på hans tale. Det er sånn at han har kunnet jo personlig tale seg for det hun synger også om det i akrosnedningen. Så hele landsbyen, hele landet kommer for å høre på deres tale. Det var for mange folk at de rekker ikke å gå til en og en og be for dem. At mange folk håpet på at bare med fordi at hans kirke skulle treffe dem, slik han blir henledet. Slik han blir frisk. Så Peter, som bad, ikke med hans ord, ikke med hans bønn, men kirken hans. Folk ble helbredet og frisk bare på at kirken hans treffet på dem. Og det skjedde fordi han klarte å gå ut fra den skamheten sin og gå tilbake til Jesus. Så jeg vil si at vi er mennesker. Så vi gjør ting feil. Sant? Ikke vær redd for at folk skal dømme deg. Ikke vær redd for å... så for eksempel ungdommene, ikke sant? For eksempel, la oss si dere, sier jeg frest. Vet dere hva frest betyr? Ok, nå måtte jeg svare. Vet dere hva frest betyr? Ja, sant? Når dere sier jeg har godtatt Jesus som min... Du vet hva frest betyr? Vet du det? Ok. Å bli frest betyr at du har godtatt Jesus Kristus som din Gud og din frelse. Det betyr at du sier Jesus døde på korset, og det var for meg. Og han er min Gud, og han er min frelse. Da betyr når du godtar den, hjertet og bekjenner den med din munn, da blir du frelst og sier din det. Så alle som bekjenner den, alle som tror på det, de er frest. Så når du blir frest, det betyr ikke at du er sinnfri. Det betyr ikke at du gjør ikke sinn lenger. Det betyr ikke at du ikke gjør noen feilinger. Det betyr ikke at du ikke feiler. Du feiler hver dag. Du gjør sinn igjen og igjen og igjen. Men når du er frest, du kommer opp igjen. Du klarer å finne styrken i Gud. Og du vet at du er ikke deg selv, og det er Kristus av det han får. Så du ikke på en måte drømmer deg selv. Sånn som, jeg to måneder jeg kunne ikke komme opp igjen. Men i 2018 så var jeg på en bønnekonferanse, og da sa pastoren fra talerstolen og sa, blant dere som sitter her, og som jeg snakket om meg i sted, jeg kunne ikke godta det fortsatt at det skjedde liksom, på den presseplassen min. Jeg kunne ikke fortsatt godta det, men jeg bearbeidet den, ikke sant? Og han, pastoren fra talerstolen, han sa, ok, blant dere som sitter her, det er Gud som styr veien deres. For noen så gjør det så vondt, men for andre så er det ganske mye, sånn. Og da sa Gud, det er jeg som styr veien deres. Og da skjønte Gud, det gjorde vondt. Og etter det så klarte jeg å godta at, ok, det skjedde. Det var min historie. Den var en eie. Så etter det, så den historien, som for jeg var mest skamfull, ble det min vittnesbyrd i dag. Hvor jeg kan dele om Gud. Og hva han gjør. Så uansett hva du går gjennom i livet, uansett hva som skjer, hvis du bare sier, unnskyld Gud, gi meg en sjanse til. Vet du hva? Når du første gang sier unnskyld, Gud har allerede tilgitt deg. Og fordi Gud har allerede tilgitt deg for 2000 år siden Jesus døde på korset. Men du må bare si bekjenn deg litt. Si unnskyld. Og når du en gang sier unnskyld, han har tilgitt seg. Men vi mennesker, noen ganger, så klarer vi ikke å tilgitt oss selv. Det er det som får oss i takke. Så i dag så vil jeg si, tilgitt deg selv. Ikke bare for hardt mot deg selv. Du gjør bare deg selv.
Det betyr ikke at du skal gjøre alt du vil og si du ikke hele tiden. Men det å bli frelst ved å være med Jesus handler om at du lærer hvordan du tar en sted for det nye livet ditt. Så jeg vil at ungdommene, at dere skal kjenne på det. Og når dere gjør feil, ikke lukk døra og stenge dere inne og føle dere at dere blir deprimert. For, ok, altså. Altså, når jeg sier sånn, betyr det at jeg skal nekte følelsen. Ikke nekt følelsen. Dere må føle på det. Bli trist, gråt, rop, gjør alt. Men kom tilbake. Ok? Kom tilbake. For Gud sier, dere som har tomme bygget, kom til meg. Så gråt litt. Bank på puta litt. Og så kom du tilbake. Ok? Nå skal vi snakke på kjell. Og så må jeg ikke kjønne meg igjen. Hinder også på sak her. Men det er til meg, det vi har. Så vi har kjønne takket du. Men når jeg har ikke kjønne tenkt om, vi som er noen som er noen igjen. Jeg tenkt sak her, så når man er litt for en vei kjønne på hula. Hina kjønne du vil si det si, de sier at hun vil på kjønne sak her, ikke kjønne jeg ikke sak her. Mae hi chi'n dyna pan gyfnod dwi'n gwybod gwna ddim bod yn gwybod yn sa'n gwybod yn gallu gyda sa'n gwybod. Fe lo, rong chwm, dwi'n ca ffocus yn sy'n o'i ni, gan yn chwm. Filipi yn an tebyg chwm ca ffocus yn gwybod ar i. Filipi yn an tebyg o cadw ac yn sy'n gyda di, di sy'n chwm. Chi chwm ni yn yn yna mi can yn cynder na mo. A dod na mi can yn pa yn cynder na mo. Cerawd hi fwy gom na yn ei fod. Bacad le bacad na ni dwi. No, they are actually looking for the soul of the Aman and the Aman.
ma penso la mia te anche io vai la mia a casa fuori ma su patien pranzi me non pranzi me non so vai cosa dire te me non so che suorti ma te ne prega ora te che suorto io a can pensati che suorti ma te ne prega sante ci mette su ma ma ci non ce la a a mi che tu non a te an non tu su non la pani che so che an la e an me do non la cosa su ci viene tu che pensi tu sa shi zi su a tu i a ma ci mi o zang mi ne hin zun shi zu u mi ha za ha zun suo tu na mi da a ma ci ge u na tong mi hin ton na mi da ne ge si zun pa ba chi ni a ken du tu i ken ni nu si ni a tu a ko lo mi ken ni nu si ni a te ko lo mi suo na ge ti na ge te ni a ken te ge na bi za a ken a do na mo na mazi su ken ni Tu sais, ma dis que un cap est ma tonga, mais non, ma mère, mon petit qui a la ramasse. Je suis tué, le grand n'a pas tonga, le petit monde. Dis souffrir le zoom d'un poème, je suis pas laissé n'a pas tonga. Boy, pas les un père, mais dis souffrir, va la tonga, si qu'elle est bouillante. Un homme n'a pas tonga, mon père. Tu ne, ma mère, t'es prêt à celle n'a, adore n'a pas tonga. Tu le sais, tu le sais, tu le sais, va la tonga, t'as tonga, t'as tonga, chun na un ben mon jun a dot na ti a tua mi thong in ta na na un ben mon ti sen do na ni ka ma chun ma ne ngam na an pe mi thong in san mi da bu do ko vien han bu do ko vien han na ti lo un ben mon ti ka chi ni si ta ni na han zo ke he pe chi ni mo ti ta ni ya ti ta ni a ka ni si ta ni ka ta ni mo chi chu ma Kecian kan kema kosong pada mencinta ni. Dan hati ada wahin, dan hati ada ini. Kecian kan ratu ni kesan. Dan keratu ni kesan orang kata ratu itu kema sahaja ratu. Dan hati ni lewat tu, kecian keratu ni lah kecian kecian ini. Hebat lah kecian orang asal. Jun, kecian ni dah nak kata soalan kecian orang asal. Orang tu, kamu tak akan cinta kan? Zaman kecian siapa tu? Mami tak pernah dalam zaman. Tong ta tam pie ve se tam pe na tan chi mi zeye si ti sun mi swan se ta kri la mi se di su kri ra en kam na kam na mon tan chi zu mo kam na ko ma kan an stop le ze din da kam a zo cha mi na ma shi fa na kan cha la ge a dan chi ti lo ga kan kam na kan kan tam di kan tam di ka se ya kan tam zu he den ta la di ya ka he lo ro ro ma kan kan tam di he le ro ro ma tam mi zu ha le ga ta Rotu Zazana, Tiswa, and Totica, eh, the Pasico. Tobo de Babla, the Yotica, even of the Tasico. Come and see them on Alifiano. Auntie Tonya and Catholic Hammer. Paul Champion and Chimus with the sea. Come, the man who made a mother, Mr. Junior, say wrong than the portal. He wrong, I him too. Ah, poor who come up and know it. To Sergeant, can I do a lot in the pain to come down as a But So, Hannah, the board, which is not happy to get the board,
makan helt rakito kahin. Rakito kahin sa mga git kawo tuwa tuwa ko. Zisuhi ang accounting ka. Kung ha siya din katro ang karakter na din yun. Tungki na siya din lang kung lawin ka siya. Tungki na siya din siya tungzong green star niya ka mga kakaan sa pero. Mano yung kambuy palit ka chang kama. Kasi nila wakil ka chang kama. Chang kama eh. Tungki na siya din kwa akta siya ka kaya ka. Siyang dip chichi mo ba niya. Jadi tak, kau ini siapa ni tu? Oh, privasi lah ni, bylaw lah ni, doctrine lah ni, religion lah ni, zona lah ni, dan asalnya dia nak asalnya tinggal nak kau ini siapa? Privasi ni, penting lah si tinggal kau ini. Privasi ni, zona lah ni, zona mana mana tabah nak tinggal. Natural lah, tak kau tinggal. Privasi ni. Kecilnya itu sendiri. Juga aku sendiri ni, boleh panen. So mana inka akan jadi kekini ni? Kekini inka aku itu posisi nak jadi kalut lagi asinarom kedua, aman asinarom kedua yang lain. Masa tu naik dia kan boleh panen aku tentu itu sendiri. Ima oleh kata ni penting hati nak dia. Ankal kau semua, ankal kau ni disukshika an pemarah dia semua. Jadi kemudian ni saya abang hana. Ama kau jadi misalnya saya nak tekan semua, kau kau jadi tak tekan semua, tekan semua dengan tekan semua. Jadi kemudian saya dah bukan hal macam, kadai alat lain dengan tuan berat itu apa misalnya. Mana saya dah akan cik itu. Emak saya akan memberi makan cik misalnya. Jadi tak alat lain betul, abang yang umter juga akan jadi. Adman itu akan mina, ingkar nak orang kita berawal dengan siapa. Ansina kara rawit ansina rawit dumti. An dumti tika. Sangat an dumti kan musuham kan tika lama tu asam syamsi. Musa abun pena an tiang itu mana muka. Eh, Yesus besi kau kan dia. Mana? An cina tu mungkin dia akan kan kena tengok dia akan bukan itu. Juga perlu tika kan. Yesus Kristus, Papa tiang. Mata kita sih lama kemudian kita tengok macam berapa banyak tentang mungkin tidak kemudian ni sih. Mungkin contoh sih. Makan, Yesus ini kan zoomi, Kristus kan bersih zoomi. Jadi lah, biasa kita mungkin zoom berapa biasa kita mungkin kan Kristus sendiri dia tengah dia kemudian lah, abu elektrik, asyik elektrik lah elektrik. Apabila terasing channel mila asing channel, asing channel video saya tidak tahu. Anu nama macam mana ni lo? Nifin teka akat pengsan tahu orang air dengan tuan siang kain dengan orang air dengan tuan siang kain dengan mana yang mana sih kau? Nifin teka terasing saya dengar lagi ni macam mana ni? Zikir gelar saya kah disetir from from gelar disetir from. Jun, anu bumi dok lo? Ini biar tahu ni, kita tu nanti yang nanti pun dah biasa. An pun mana dah biasa, an pun show tu tingkat tua. An mah pun langsir lagi, mida pun show tu tingkat tua. It can be like purity, then mula bau jina, tidak itu asilawa, zudina, ini asilawa. Kan jalan silau, kan mungkin kan dia kecil dia nak. Kami dah lama berkah cinta, ni kong sekarang begitu. Boleh banyak kata tu, kita cuma nanti kita mengkongsi mahal. Kedua lagi bahawa kita mengkongsi dengan siapa kita akan, kita nak kita akan ini dengan kata itu, kita nak kita mengkongsi lagi kerana kita mengkongsi kemana lagi? Jadi kita akan, kita kedua lagi bahawa kita nak kita cinta, kita mengkongsi apa? Kita mengkongsi nanti kita ada format yang sihat pun, kita orang penting dan mata akan sihat sih. Orang tu kita akan, kita orang bukan cinta dan malas. Tasun nak lakukan. Jadi kalau kita melihat tu, kena urutkan makan tu. Melihat ni kita mesti. Melihat ni, jadi lah rantai kanakan. Rantai kanakan ni kan, kalau ni kan melihat ni kongsi, kan ni tumpah pak melihat ni aksi nak kita cinta lor. Melihat kan pulaan ini kan, kafir sahaja. Kafir kan kan pun mesti kan, mesti aku pun kongsi lor. Jadi mana kita jadi lah, kita cuma cuci arom langsung melihat ni kan, kita mesti. Amat sangat sih cara
않았지, 보지 않았지, 게임하지 않았지, 뱉어지 않았지, 않았지. 두 사진, 만약에 다른 게 있던, 그러니까 호의, 뭐, 그동안, 계속 호의를 볼까, 이거, 언제 있어야지, 가사 자체에 대해서, 언제 코러딩 그런 거 볼 때. 마티칸, 미공제 남의, 미공치 남의 칸, 사추나, 빡, 칼, 빡, 칼, 폴라. 아, 폴라, 롱, 세우이, 나 사추아, 칼, 피, 피, 하, 피, 세. 제디드, 디프, 투, 비안에, 내 레이, 아힌, 내 레이, 주, 아, 토이, 미데스, 나, 눈, 코나, 나, 다, 코, 나, 다, 삼, 비안에. 주, 경, 주, 봉, 투, 비안에, 지금, 내 디디스, 야, 주, 내 홀가, 아, 추, 아, 미, 비, 아, 히, 매담자 캐치원 아시라와 좀 친해. 그래서 아주 막다 그냥 친해와해. 외로워해. 공통해, 공통해. 뭐가 생각이 좋을까? 예수 그물가에 남아 탄생하자 한가도. 그래서 아주 빵가도 이런데. 빵가도 내가 친해와 좀 그냥 그분한테 그냥 나가. 빵이로에 있는데. 뭐에 남는데 이제 얘가 지금 빵스. 근데 지금 보고 빵했어. 빵만 쓰면 배치하는 게 나와 봐도. 배치하는 게 아 봐도 된 거죠. 또 그래서 흰자, 또 강아지 흰자. 하친데도 꿈이 꿈투 아 홀가 아니네 빵그 빵자. 주제 가지고 뭐 그래서 내가 그래서 왜 빵 같은 게 나와서 그 물감 같은 거 같아. 정기에 해미야 사겠자. 그 정기가 잡다는 게 필요. 그래서 먼저 대장을 싸움을 시작한 건데 그만큼 내가 막은 그 핀졸을 막은 게 핀, 막은 뭘 봐요 And
an so einer Ehekiefer, als sie an der Dinge lassen. Einmal den Kiefer, was sie an Dino. Sie sagt, sie kann doch nicht kann, kann doch nicht geben, kann gut nicht geben, kann mit Schinken holen, kann nicht nach hin. Mit dann den Kiefer, was sie an der Dinge lassen. Kann, kann mal den Jens lassen. Sie sagt, sie hat keine Lösung, ich gehe hin. Das ist ja nicht, mit Schinken in den Busen, mit Schinken. Na pambel lo ke ke pa la o isin na pa na chin o hu to ka zin te ya bra kiste ni ma su an ku har ta ko hoye le pone an ka za wa hen an ku wa har ke ke por ha na sa o mo te te kha na ni ku ni ke su ke ma su adam ke chon na ke ra ke เดี๋ยวต้องมีเรื่องต้องเป็นต้องมีที่จะมาทำบาร์บีคิงเองแล้วจะต้องมีเรื่องมีมันนี่ถ้าต้องมีเรื่องมันก็ชิ้นก็ชิ้นเขาจะอาดามคุณต้องนั่งก็ชิ้นมันจะเคยเล่าจะมุกีมาก็ต้องมีเรื่องมันก็ชิ้นเขาจะก็มีมาเรื่องนั้นก็การเชื่อก็เป็นเชื่อเหมือนกันสิจึงกันเรื่องป่าเกี่ยวกับชิ้นก็มีจุดเด็กสิ่งที่จะจึงทัดเลี้ยงอาปอกเราติดเท้าเราเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องป่าปนเองก็ชิ้นก็มีจุด เดี๋ยวสิคือก็ฟ้ามาจุดนี้มาจุดนี้ก็จะมาเทียบกับเกณฑ์ของพี่ตัวเองก็มาจากจุดอะไรก็จะมาเป็นตัวไว้ก็จะมีสิ่งที่ดีที่สุดมิโนกี้เดอะทุกอัศวะชุนตัวบางจุดเดอะรัชนาเดอะเนี่ยเนี่ยทุกอัศวะชุนตัวบางจุดอะไรก็จะจุดจุดวิโรจน์มาทำที่ชุนตัวบางจุดเดอะโนบิงันที่มีก็มาโนบิงันคือเดอะสิ่งที่สุด Israel my hand at them. Papa Chinon, the Tennessee, the Chimpaka City. But Chimpaka City, Amalon, the Tennessee, to the Atomate, but Chin did it, let Chinon dinner, the Ruana dinner, the Nana dinner of life. Mazu, Nefala Kanaton, Nefala in the Tishin Pakaton, Nakalbu, Nakalpanaton, Nepanaton, Nepanaton, Nepanaton. Inka tunga han, inka tunga na jen hala yete. Inka kutka un, inka baka na jen hala yete. Na kut pa na jen hala yete. Na adzala in hechuna na jen hala yete. A chingi tu zile zile. Pa pa chen ka pa chen pa khansi, amala na pa chen asti ka na hala yi. Pa pa chen ka ki hino di ngani ka zile. Pa chen ka na tinung di lak na roza na na tala di lak yin, na dokka yete. Maka ka na mali na tuwa masala yete. The thought who in the father is on the high. Nangay lo me, the thicker than a high peck of high. Nahina can do it, but it's my boy Patello and don't take the moon balance. Father that can has it at Ruby to moon balance. Nadin, Nangay lo at little peckle. Can has it, I can do get the moon balance. To Sergeant. Achim mak awak tinggi, ni ibu tinggi, ni ipa nak kalpain, nak cuba nak ipa nak tinggi tu. Nak kalpa bukan tu zaman petian lah tu, nak cuba tu hekan kan tu bilang tu zaman tu zaman petian lah tu. Di, zin kau zaman kan, kan kita semua minum lekap pas kami balas, kami rontok lagi. Nai pun kan zaman petian lah tu. Nanti bayi bukan zin achim tu tu. Nenun nak akan, nak cai, nak cuba rasa sen, nak nak terima. Nenun nak zaman. Nenuna aum asia jumate, netruzoma kalam antumai, netkalzoma antumai, neizoma antumai. Juta atun, nakut velo nakut panajenha, netzelakena dimzegesizo. Anizoma hin krika mahaset, mihkan zoma hin makalle makatan zokrika. Anizoma hin krika mahaselote, nakut ne atomit pokasichwa nepehalate. Nakunni atomi kupok nekini alami kupok kichona nai na falen enzo ke zia le mokala kupok hi asikum kapani haya zigala timi ka anhu nai menu majon ke hai tisun ye eska na kali wa kan kate valet ni achimi ke pil kolam zige siki siatu anita how to raise a prophetic family dimension prophet into credit dear dad achimi majon Kita kan ibu kata pikiran itu, amale, apa nukleka, wah, amale, apa ya, apa nukleka, level itu, atau wah, atau nukleka orang kahkan sih, mereka tu dia, atau nukleka, awal, wah dia, wah dia, wah dia, awal tak,
مثلا انهم يكون في الرقصه دي كنو زي بفاقه بكتا مثلا بعد هذا دي اتاكوي هذا ابيني مثلا في انت زي سيتي ميكا اخفي انا ما هو بعد تزي يوم بنس في ميكا هل توات بعد تزي يوم بنس انا نحن نسيت مثلا ابيني دي زي حنا فاقه ميجي تو ديما ماتش انسي اني تو كارت لو انت قام هذه هذا ما قالوا لي كان اتلو دي كاش انا عفوا دي كاش عفوا دي كاش فامي تو ديما انسي هاي انا هو كان هذا كارت لو انت قام هذه هذا جون كاكات مو تي مزار كات مو عفوا دي كيكو انا انا احب احب جو واي جو واي قالوا قالوا دي كان عاودي انا مش عارف كي كفازي دي نتشين دي تاعو انا قالوا ديما كنت شغال راح انا قالوا كي نهار كان ما بده ننسو رمضان أتوعي ما نحكي كن تمس أو إن شوكة كراو كتناسة كراو كتناسة كدوس كي ما بده كتناسة أو بيتني كم ما شو بلو وقتنا وقتنا شنو بقت لنا بتنين شو نبي كم عين ده كراو كم عين نروم بتصنع أكتر تيجي ما كم نروم نأرام شو نبيه نبولة نوم نما كتناسة نما شو نتومي شو يا أمي كم شيء مخلوق نبيل نقول في زمن نقول نفعة في زمن مكان عندهم تعبت بس أتوي خدوا لتقال يقدرها تنوته توت عندهم يدرجه ننتج ننفر بس أتونا نور بين عن تيني كا نن ما نيجي بساؤلو نن نيجي ميدا كا زمبيا كو تيني كا كرابة نحن تقول كمية أتوقع تيني كا نن نيجي يوم يجوا بيركوسا نيجي يوم يجوا بيركوسا روم تيني Rotu mienilom se tuhuš, mienilom se tak kosmo. Tu se ať mi hned začít do věže. Penula to pána, já kula to nám na kovali, na kaj pila o zombi, aby jsou vanně, ty lajmu pina mějte, na? Tu se pána mějte. Tu se ká, na fáka, kuj dám na ně, aho, aho, na jedna mani, na době, jaké věžu, tě nekal se těch si kovali, těch rámi, asi ho pozorna si, těch rámi. Tu se ať ten důmík, asi kosi, těch rámi, těch rámi, těch rámi, Kecilnya kan kali dia mengatakan kata sahaja. Kan maha, jenol dia apa? Kecil kata kecil nanti lah. Kan luar nanti lah. Kan tazam dia kan nun nanti lah. Kan dua pun sahaja. Ama happy kan dia kan Malaysia tu. Kan faham ke arah lain ni tu. Masuk mereka pokok nama ni mereka. Nih nahi. Tapi kan babu, ke belum sumpah sumpah bumi. Macam dah ni tukar rupa bumi. Kita dengan cinta ini sesiapa, nanti lah kita boleh panen, kita boleh berkenan bersih.